Det høres kanskje rart ut, men global oppvarming det kan føre til at vi får mer snø, bare det er kaldt nok. På Vestlandet for eksempel, så har vi hatt noen snørike vintre, selv om temperaturen har gått ganske mye opp. Det skal jeg prøve å forklare nå. Mengden vanndamp lufta kan inneholde før det danner skyer, den er avhengig av temperaturen. Og i en varmere atmosfære så kan du holde mer vanndamp, og mengden som kan holdes, det går ikke lineært, men det øker eksponentielt. Og det gjør at man får kraftigere nedbør når temperaturen øker. Jeg skal prøve å forklare, og tegne litt her. Hvis jeg tegner en luftpakke, som inneholder vanndamp, for at den her skal kondensere og bli til en sky, så må lufta avkjøles. Det skjer som regel ved at den blir løftet opp. Kanskje skal den over et fjell, eller det kan være at bakken er blitt varmet opp, og så blir det oppdriftskrefter som gjør at den løfter seg opp, og så etter hvert så vil man danne en sky. Og da er det jo da sånn at hvis vi ser på mengden vanndamp, som en funksjon av temperaturen, temperatur her, og mengden vanndamp som du kan holde før du begynner å kondensere og skyer blir laget, så går den altså eksponentielt. Så hvis du har en kald luftpakke, så vil mengden vanndamp som er tilgjengelig være til å danne og kondensere være relativt liten. Har du dermed en varm luft, så vil du ha mer vanndamp tilgjengelig, og da vil det kondensere og lage skyer som kan gi mye kraftigere nedbør. Og det betyr at når du øker temperaturen med 1 grad, så er det typisk 7-8% ekstra mengde med fuktighet i lufta, som vil da kondensere når du danner skyer. Og det gjør at du får kraftigere nedbør. Hvis det er kaldt nok, så vil jo den nedbøren komme som snø. Og da har man det paradokset at global oppvarming faktisk kan medføre at man får kraftigere og mer intenst snøfall, bare man er høyt nok og det er kaldt nok. De siste 30 årene så har vi hatt en temperaturøkning på ca. 1 grad, og nedbørsøkningen har vært på ca. 10%. Vi tror nok det er en trend som kommer til å fortsette, og det gjør at vi må nok belage oss på at det kan bli en del flere flommer etter hvert. Jeg skal ta for meg 3 forskjellige typer flommer som er ganske vanlige i Norge. Prøve å lage et norgeskart her. Norgeskart her. Det var ikke så veldig fint, men det første vi tar for oss, hvis vi tar for oss Østlandet her, og Finnmarksvidda, det er områder som har type vårflommer, smelteflommer som skyldes snø. I et fremtidig klima så forventer vi at det skal skje forskjellige ting med snøen. For det første, så hvis du kommer høyt nok til fjell, så kan det være mer snø, rett og slett fordi at vi får mer nedbør. Men kommer du inn i lavlandet, så vil temperatureffekten være større, og vi regner med at det blir mindre snø. Og summen av det gjør at vi tror at i et fremtidig klima så vil nok smelteflommene, de vil bli svakere. For resten av landet her, så er det gjerne regnflommer som er det viktigste. Og det har vi allerede sett på. Vi regner med at du får kraftigere og mer intens nedbør som kan gi flere regnflommer. En flom som kanskje mange husker, som var en typisk regnflom, det var jo flommen i Odda, Opo, 2014. Kraftig nedbør over flere dager. Det hadde allerede vært mye nedbør forut for det her, som jorda var mettet med vann. Det var relativt mildt, lite snø, så alt kom som regn, til og med oppe på fjellet, og du fikk altså en kraftig flom. Det er et typisk eksempel på regnflommer som ser veldig mange steder i Norge. Og så har vi en spesiell type flommer, og det er såkalt styrtflommer som skyldes styrtregn. Regn som kommer veldig kraftig regn, i løpet av kanskje en time, kanskje mindre, og som da gir kraftig flom. Det kan gi ras, og i urbane strøk der du har mye asfalt og andre tette flater, så får man overvannsproblemer, sånn som i Oslo og Trondheim og Bergen. Og det er en type nedbør som jeg tror det kommer til å bli veldig mye mer av. Styrtregn, det er et typisk sommerfenomen. Da er det varmt, mye fuktighet i lufta, og du kan få disse her styrtregn. Og det skjer ofte på Østlandet. De siste årene så har vi også sett det litt på andre steder i Norge. For eksempel Jølster-episoden for et par år siden var et godt eksempel på det. Og i et fremtidig klima så må vi regne med at vi får flere av den type episoder, som også da kommer gjerne med kraftig tordenvær. På Bjerknessenteret så har vi forsket på klima og klimaforandringer i 20 år nå. Og vår forståelse av det her har økt betydelig, og vi har mer observasjoner nå enn vi noen gang har hatt.